For noen måneder siden så hadde jeg en andakt, og i denne uka så har jeg prøvd å gjøre om den til en gudstjeneste, til en liten tale, og så håper jeg at det har gått greit. Noe av bakgrunnen for at jeg valgte det som tema, er spørsmålet som jeg av og til får: er du frelst? Og det er et viktig spørsmål, og frelsesvisshet er også en viktig overbevisning, ikke sant? Og samtidig så følte jeg at hvem er jeg til å dømme meg selv om jeg har evig liv eller ikke? Hvilken standard legger jeg til grunn? Og når jeg prøvde å svare på spørsmålet, så har det gjerne vært litt sånn spekulasjoner, og så har det ikke blitt så morsomt. Det har faktisk blitt veldig alvorlig. Men etter å ha lest denne, eller etter denne andakten jeg hadde, så tenkte jeg at nei, jeg overlater frelsen til vår Herre, så kan han bestemme hvorvidt jeg blir frelst eller ikke. Han vil det beste for meg, og det var denne grunntanken som jeg jobbet med denne uken her, når jeg ble stilt spørsmål, eller når jeg forberedte meg til talen i dag. Og da har jeg tatt utgangspunkt i teksten som ble lest her, Daniel 3, versene 16 til og med 17. Så da går vi i gang, og teksten, den er da hentet ifra Daniel kapittel 3, en tekst vi alle sammen kjenner godt, vil jeg tro, som vi kjenner til. Her finner vi Gud, vi finner kong Nebukadnesar, vi finner de tre vennene Shadrak, Meshach og Abednego, og de befinner seg i en veldig sånn dramatisk situasjon. Enten så er de i ildovnen, eller så er de utenfor ildovnen. Men det er dramatikk, og det handler om liv, og det handler om død. Det er liksom bakgrunnsteppet for det hele. Og så har jeg lyst til å gå tilbake til teksten 3, 16 og 17, og jeg leser den en gang til. Skal vi se. Hvis vår Gud som vi tjener vil utfri oss fra ovnen, med brennende ild og fra din hånd, konge, skal han frelse oss. Men hvis ikke, skal det være kjent for deg, konge, at vi ikke vil dyrke gudene dine. Vi vil heller ikke tilbe gullbildets støtten som du har satt opp. Det er en veldig interessant tekst, og særlig den siste delen, hvor det står i forhold til vers 18, men hvis ikke, hvis du ikke frelser oss fra ildovnen, hvis vi må brenne, hvis vi må dø, så sier de likevel, så skal det være kjent for deg, konge, at vi ikke vil dyrke gudene dine. Vi vil heller ikke tilbe gullbilledstøtten som du har satt opp. Veldig sterkt vitnesbyrd. Og jeg har lyst til å dele denne teksten med dere i dag. Daniel 3 forteller oss om en hendelse i bibelsk tid, hvor det ble gjort et forsøk på å tvinge mennesker til å tilbe en bokstavelig billedstøtte, eller avgud om du vil, under trussel av død. Det var liksom den korte og konsise bakgrunnen. Men den samme fortellingen, den forteller også om hvordan Gud sto ved siden av dem som stolte på ham. Denne billedstøtten, da må vi gå til kapittel 2 av Daniels boken. Og Nebukadnesar, som var konge i Babylon, han fikk et syn av vår Herre, hvor han fikk se denne billedstøtten. Og denne delen av billedstøtten som var hodet, det var av gull. Og dette må ha gjort et veldig inntrykk på Nebukadnesar. For denne billedstøtten med hodet av gull, og som Nebukadnesar hadde sett i sin drøm, det hadde gjort et så sterkt inntrykk på ham. Han var blitt rørt av evnen til Daniels Gud, og til å ikke bare gjenfortelle den, men til å gi en fornuftig forklaring på betydningene av det som denne statuen representerte. Og i kontrast til Daniels enkle budskap, så har vi da de lærde astrologene og mange andre av kongens menn, som sto der altså hjelpesløse. Men jeg har tenkt i mitt sinn, at når det gjelder Nebukadnesar, så må dette førsteinntrykket av Gud, og hvem Gud er, og hva Gud har åpenbart, og hva Gud har fortalt om fremtiden, det må ha bleknet.
Det ser ut som Nebukadneser etter hvert begynte å irritere seg kanskje over ordene, men etter deg skal det oppstå et annet kongerike, ringere enn ditt. Så en dag så fikk kongen den tanken at han skal skrive om profetien. Han skal skrive om Guds ord. Han skal skrive om sin fremtid. Han vil skape sin egen fremtid. Han er ikke fornøyd med det som Gud har åpenbart for ham. Så han tar utgangspunkt i drømmen. Han lager en stor statue. Men det er ikke bare hodet som er gull, men hele kroppen er av gull. Og det skulle symbolisere Babylonia, som aldri skulle bli erstattet av noe annet rike. Og han ville gjøre billedstøtten høy, kjempehøy, høyere enn det som var i Egypt. Og da var det veldig høyt. Det står at den var 60 alen lang, og det tilsvarer 30 meter. Så det var et kolossalt syn å se denne flotte statuen stå der i Duradalen, på denne sletten, kalt også for Dura-sletten. Og i samsvar med det som var vanlig på hans tid, ville han sammenkalle embetsmennene fra alle delene av riket sitt, og la dem bøye seg for billedstøtten som et tegn på deres troskap, slik at hans dynasti, hans kongerike, hans makt skulle være sikret for all framtid. Det var liksom virkelighetsoppfattelsen til Nebukadnesar. Det var slik han ville det skulle bli. Men nå var det ikke bare forfengelighet som påvirket Nebukadnesar. For hvis vi leser litt historie, og det synes jeg er veldig interessant, så er det en leiretavle som ble oversatt og utgitt i 1956. Den forteller om et stort opprør som brøt ut i Nebukadnesars hær i desember 594, omtrent rett før denne tiden hvor denne store statuen ble bygget. Og hvis man leser denne leiretavla, så står det følgende: Nebukadneser slo ned opprøret med stor kraft. Han drepte mange i sin egen hær. Hans egen hånd fanget hans fiender. Det er liksom den bokstavlige biten som står på denne leiretavla. Og kanskje kan dette ha vært noe av grunnen til at han da valgte å innkalle alle disse embetsmennene sine til innvielse av bildestøtten. Ok. Kongens ordre for å bygge denne statuen blir gitt, arbeidet blir gjennomført, og bildestøtten blir fullført, og så er alle embetspersonene samlet. Kan du forestille deg settingen? Kan du forestille deg denne mektige scenen som der ligger foran oss? Og forestill deg følgende: paradene som fant sted når disse forskjellige representantene fra de ulike dyre, fra dette store, flotte riket passerte foran kongen. Forestill deg de militære oppvisningene som var, og forestill deg også alle bankettene som fant sted. Og så, dere, så kom man til høydepunktet. Høydepunktet. Og det var der alle sammen skulle stå stille, og herolden som ledet ut dette her, ber alle i denne Duradalen om å være stille. Og så skal mange instrumenter lage en flott lyd, og i den forbindelsen så skal alle mennesker som er på Durasletten knele ned for denne avguden. Musikken setter i gang, og mengden kaster seg flat på bakken. Nebukadnesar kan endelig slappe av. Det militære opprøret er slått ned. Det er ikke opprør andre steder i riket. Hans rike, som skal bli et evig rike. Han har skapt historien, han har skapt fremtiden. Han er sentrum. Han slapper av. Forestill deg det, men kongen har følt det. Det har vært en deilig følelse. Og så er det at forsamlingen står opp, og så kommer det løpende noen ledere til kongen og sier: du, det var 3 stykker som ikke bøyde kne.
Og plutselig, fra å være, kall det en lykkerus kanskje, i hvert fall en veldig sånn oppløftet situasjon, følelsesmessig god følelse av å være i kontroll, så opplever han opprør fra tre personer, og kongen blir rasende. Og disse tre som blir presentert for han Shadrach, Meshach og Abednego, Daniels venner. Det som de, og det som nå skjer med disse tre, og med kongen og med Gud, det som danner grunnlaget for en fortelling, som en av de mest berømte og en av de mest inspirerende fortellinger i hele Bibelen. Og nå skal vi da gå over, og så skal vi lese deler av fortellingen rett ifra Bibelen. Vi leser fra kapittel 3, og vi begynner med vers 13. Da ble Nebukadnesar rasende. Han bød at Shadrach, Meshach og Abednego skulle hentes, og mennene ble ført frem for kongen. Og så kommer det et interessant spørsmål i vers 15. Hør på dette spørsmålet her. Finnes det da noen Gud som kan frelse dere fra min hånd? Så her har vi Nebukadnesar, han ser på seg selv som en overgud av alle andre guder. Den er interessant. Og hvis han en overgud og over alle guder, som teksten da impliserer her, ja, så kan han skape fremtiden. Han kan gjøre hva han vil. Men spørsmålet altså retorisk, finnes det noen Gud som kan frelse dere fra min hånd? Veldig interessant spørsmål. Frelse mulig? Kan dere bli frelst? Utfordringen. Kan Gud frelse? Kan Gud hjelpe? Og spørsmålet jo av og til det samme som vi også stiller oss. Kan Gud frelse oss? Kan Gud hjelpe oss? Det mulighet? Det håp? Og dette med håpet det som det sentrale i dette teksten og i denne situasjonen, hvor Nebukadnesar sier, finnes det noe håp for dere? Håpet er meg, det. Og så leser vi videre. Og i denne konteksten, i denne sammenhengen, så finner vi den interessante teksten vår. Shadrach og Meshach og Abednego tok til ordet og sa til kong Nebukadnesar, vi trenger ikke å svare deg et ord på dette. Om så det skal være makter vår Gud som vi dyrker og redde oss og frelse oss fra den glødende ovnen og fra din hånd, konge. Og om han ikke gjør det, skal du vite, konge, at vi ikke vil dyrke din Gud og ikke tilbede det gullbildet du har reist. Og så står det videre i vers 21, så ble mennene bundet og kastet i den glødende ovnen med kappene, buksene og luene og de andre klærne på. I vers 24 så leser vi, da ble kong Nebukadnesar forferdet. Så nå, dere, nå skrives historien om. Nå det ikke lenger Nebukadnesars framtidsvisjoner som det store. Plutselig kommer Guds visjoner frem. Guds tanker, Guds planer, Guds ambisjoner kommer nå frem for denne arenaen i Duradalen, på denne Durasletten, hvor verdens ledere samlet. Og hva skjer? For nå ser vi at kongens virkelighetsoppfattelse av virkeligheten forandrer seg. Da ble kong Nebukadnesar forferdet. Han reiste seg brått, og han sa til sine rådsherrer, var det ikke tre menn vi kastet bundne ned i ilden? Jo, visst, konge, svarte de. Så sa han, men jeg ser fire menn gå fritt omkring i ilden, og de har ikke tatt noen skade. Den fjerde ser ut som en gudesønn. Nå gikk Nebukadnesar bort til døren i den glødende ovnen og ropte, Shadrach, Meshach og Abednego, dere som tjenere for den høyeste Gud. Interessant. Fra selv å være den høyeste Gud, så det Gud selv som blitt den høyeste Gud. Legg merke til superlativene. Høyeste Gud. Kom ut! Og Shadrach, Meshach og Abednego kom ut av ilden. Da tok Nebukadnesar til ordet og sa, lovet være Shadrach, Meshach og Abednegos Gud, som sendte sin engel og frelste sine tjenere. De satte sin lit til ham og gjorde ikke som kongen bød.
De våget livet for å slippe å dyrke eller tilbe noen annen Gud enn sin egen. Du, verden får et vitnesbyrd. Og det er bare i løpet av noen sekunder. En total forandring, en total forvandling, en totalt nytt perspektiv på livet. Oppfattelsen av virkeligheten ble forandret der og da. Realiteten, virkeligheten, fremtiden, håpet, alt sammen. Så kommer da spørsmålet, hva slags budskap finner vi da i Daniel kapittel 3? Hva er det som er selve essensen? Og Nebukadnesar har gitt oss svaret allerede. Gud er med oss. Det er det vi finner i teksten. Og jeg tenkte vi skulle se på det budskapet fra litt forskjellige perspektiver. Fra Guds perspektiv, fra Shadrak, Abednego og Meshachs perspektiv, ifra Nebukadnesars perspektiv, ifra Jesu perspektiv og ifra noen andre perspektiver. Gud er med. Da Nebukadnesar oppdaget at han ikke maktet å brenne mennene som hadde nektet å bøye seg for billestøtten, så utbryter han. Og jeg antar det finnes ingen Gud, en annen Gud som kan frelse slik. Han gjorde det når Nebukadnesar var overveldet. Gud hadde fridd de tre trofaste mennene fra den kongen noen gang hadde opplevd. Han hadde til og med sendt sin engel for å gå omkring i flammene sammen med dem. Så her kommer en erkjennelse fra Nebukadnesar. Gud er med oss. Utrolig. Gud er med. Hvis vi går 400 år tilbake, så finner vi en annen konge som også sa det samme. Det var David. Og han kjente Gud svært godt. For han skrev, og hvis vi leser i Salme 46,1, Gud er vår tilflukt og vår styrke. I alle trengsler var det han som hjalp oss, sier kong David. Og hvis vi går til Salme 34,8, så står det der, Herrens engel slår leir til vern om den som frykter Herren, og frir dem ut av fare. Og vi kunne også lese fra andre tekster, ifra Jesajas 43,2, «Vær ikke redd, for jeg er med deg. Se deg ikke rådvill omkring, for jeg er din Gud. Jeg gjør deg sterk og hjelper deg. Jeg holder deg oppe med min frelserhånd.» Det er kong David som bekrefter og det som da Nebukadnesar også har sagt. Så har vi også Shadrak og Meshach og Abednego, som visste fra før av at Gud hadde befridd jødene fra Egypt. De kjente godt til den delingen av Rødehavet, hvor Israels folk kunne spasere over på tørr grunn. Og for ikke så lenge siden, så hadde også Gud utfridd dem ved å sende en engel som slo et stort antall soldater i Assyrerhæren. Det kan vi lese nærmere om i Esaias-boken, kapittel 37. Jo, disse tre gutta, de hadde en erfaring, en opplevelse av hvem Gud var. De hadde også opplevd at Gud er med oss. Og det tjener til deres ære at Shadrak, Meshach og Abednego også visste at selv om Gud alltid er med oss, så velger han ikke alltid å fri oss ut på den måten vi gjerne vil han skal gjøre det. For bare noen få år før hendelsen med ildovnen, så hadde Gud ikke utført noe mirakel for å beskytte profeten Uria, som talte mot forbrytelsene til kong Joakim. Var Gud med profeten? Ja, hele tiden. Men ble utfallet slik som han selv hadde håpet? Nei. Så her har vi løftet Gud er alltid med, men måten Gud er med oss, det er ikke alltid at vi er klar over det, som i mitt tilfelle før jeg fikk klar beskjed, kjøre opp på andre siden. Gud hadde bevart. Gud hjelper, Gud er nær, men kanskje ikke alltid slik som vi tenker oss.
I Getsemane hage, vi husker alle sammen det, så hadde ba Jesus en bønn. Min far, det mulig, la dette beger gå meg forbi, men ikke som jeg vil, bare som du vil. Og svaret, det var døden på Golgata kors. Men svaret var også oppstandelsen. Og beviset på at hvis Jesus kan stå opp, ja, så kan også Gud vekke oss også opp. Og dermed så fikk jo vitnesbyrdet en mye større effekt ved korsdøden. Jo, jeg tror Gud var med Jesus hele tiden. Han sørger for at han blir vekket opp ifra døden, og dermed lagt grunnlaget for et håp som vi kan nyte godt av i dag. Gud med. Gud har tilbytt oss frelse. Derfor, eller Gud kan utfri oss, men han velger ofte å la være, eller han velger å la oss være vittne for ham i en tilsynelatende nederlag også. Nederlag kan faktisk også være en slags seier eller en slags vitnesbyrd. Og det derfor at Shadrach, Meshach og Abednego sier til kongen, om så skal være makt over Gud som vi dyrker og redde oss og frelse oss fra den glødende ovnen og fra din hånd, konge. Men om han ikke gjør det, skal du vite at vi ikke vil dyrke din Gud og ikke tilby gullbildet du har reist. Legg merke til dette uttrykket, om han ikke gjør det. På samme måte som Jesus sa, men ikke som jeg vil. Så Daniels tre venner sa omtrent det samme som det Jesus sa da han var på korset. Og dette uttrykker deres tro i et nøtteskall. Jesu tro i et nøtteskall, og de tre vennenes tro i et nøtteskall. Ingen av dem ønsket å dø, men mer enn dette ønsket var at de ikke ønsket å skuffe en personlig Gud, som brydde seg om ikke bare dem, men om alle mennesker. De kjente godt til hva Gud hadde sagt. De kjente godt til hva Gud hadde gjort i deres liv. De valgte å ta Gud på ordet. Gud var deres beste venn. De hadde tillit til Gud. Når jeg blir spurt, tror du på Gud? Tror du Gud vil redde? Tror du Gud vil hjelpe deg? Så er det ingen tvil. Gud vil gå med. Vi har åpenbaringsboken, 3. kapitlet, en tekst som sier, «Se, jeg står for døren og banker». Leser man grunnteksten der, så står det at han banker 24 timer i døgnet uten stopp, hele livet tvers igjennom. Og inviterer oss til måltid, det vil si til fellesskap. Gud der. Disse tre gutta fikk oppleve det. Jesus fikk oppleve det. Vi kan oppleve det samme. Gud nær. Gud der. Og Gud ikke likegyldig til oss. Han ser forskjellige livssituasjoner, og han kan gripe inn i Namibia, her i Hønefoss. Han kan gripe inn mange steder. Ikke alltid slik som vi hadde ønsket, slik som vi hadde håpet. Aller helst ville vi ikke hatt smerte eller lidelse. Men når vi først opplever smerte og lidelse, så selv i slike situasjoner kan Gud bruke til å hjelpe oss og til å sørge for at vi kan oppleve en frelse sammen med ham. En frelse som vi også skal dele med andre. Disse tre vennene ble et mektig vitnesbyrd for kongen. Det ble et mektig vitnesbyrd for menneskene rundt. Jeg helt sikker på at hvis de fikk velge, så hadde de ikke blitt, ville de ha sluppet alt sammen. Det hadde ikke blitt noen ovn. Jeg helt sikker på det. Men hvilket vitnesbyrd hadde de da vært? De kunne ha bøyd seg ned, og Gud kunne helt sikkert ha tilgitt dem. Livet kunne gått sin gang videre. Men de kom i en situasjon som de ikke likte, men som Gud likte. Og som var et vitnesbyrd for verden rundt seg. Jesus også. Han ville helt sikkert slippe døden.
Men Gud ville det annerledes, og det ble til et frelse, til et håp for oss alle sammen. I dag så er det du og jeg som lever. Vi vil også oppleve situasjoner, noen ganger veldig greie, noen ganger vanskelige. Og det er ikke alltid vi har svar på disse spørsmålene. Synd er ikke logisk. Den kan ikke forklares. Det er bare noe som dukker opp på godt og vondt. Vi mennesker, vi liker å ha oversikt. Vi liker å ha visshet. Vi liker å forstå. Vi liker å skjønne. Problemet er at synd kan ikke forstås. Synd kan ikke forklares. En dag er det et lite spedbarn som mister livet. En annen dag er det en voksen person. Sporadisk, tilfeldig. Synd er bare sånn. I alt dette søker vi å finne et svar. Og det svar vi kan få, det er ikke om løsning i synden, å forstå synden, men å forstå Gud. Og hva Gud vil vi skal gjøre i denne syndssituasjonen. Og da er det godt å vite at det finnes en Gud som bryr seg, Gud som forstår, og som kan gå med oss gjennom livet, enten vi skjønner det eller ikke. Så la oss ta Gud med oss på veien videre. Det er sommer, la oss glede oss over sommeren. Det er snart høst, vi kommer til å oppleve mer av fremtiden. La oss ta Gud med oss hver dag. Disse tre vennene gjorde det, Jesus gjorde det, du og jeg kan gjøre det samme. Og la oss være villige til å bli brukt av Gud, og til å stå fast ved Guds ord. Takk skal du ha.